Renessansens politiske filosofi, historie og filosofi, forelesning av Andrew Thomas til uke 1 og 2 for VG2. Vi snakket en god del om politiske filosofi i antikken, og da vi kom til middelalderen så snakket vi først og fremst om religion og politikk. Fordi i den grad vi har noen politiske grublinger, eller noen systematiske politiske refleksjon i middelalderen, så handler det for det meste om forholdet mellom religion og politikk, mellom paven og keiseren. Det vi kan si, det er kanskje ikke så spekulativt å si, at i den grad det er noen checks and balances, noen folk som regulerer hverandre i den politiske sfæren i middelalderen, så er det kirken som regulerer keiseren, og keiseren som regulerer kirken. På en lignende måte til at Stortinget og regjeringen og dommere, og til en viss grad kongen til og med, regulerer hverandre i Norge, men også at underhuset og overhuset regulerer hverandre i Storbritannia, og i Amerika for eksempel at Congress regulerer Senat, som regulerer the High Court. Så det er slik vi har hatt det i middelalderen. I renessansen så har vi en gryende politisk filosofi. Det er stadig mer refleksjon rundt det. Jeg skal si noen historiske faktorer her etter hvert. Men vi må vel innrømme at det store skjer i opplysningstida. De politiske filosofer som har mest innflytelse på revolusjonene, på grunnlovene i Europa, det er de som kommer i opplysningstida. Renessansen derimot har noen politiske filosofer som er bærekraftige, som har enorm innflytelse. Det er bare ikke innflytelse på grunnlovene. Det vil si, vi kan kanskje forvente oss å kjenne oss igjen i opplysningstida, men politiske filosofer kjenner seg også igjen i renessansen. Og sånn som i så mange andre sfærer, så begynner det hele i antikken, og særlig i renessansen, fordi renessansen handler i stor grad om å vekke til livet alt som skjedde i antikken, og gjenbesøke det og transformere det, men utgangspunktet er satt av Platon og Aristoteles. Og dermed må vi repetere litt Platon og Aristoteles. Jeg skal ikke bruke veldig mye tid på det. Platons politiske filosofi har en egen forelesning, og det er i boka Staten som vi ser grunntankene. Det er Platon, som dere kanskje husker, hadde tre klasser i en by. Det var filosofkongene, det var soldatene eller vokterne, og det var bøndene eller arbeiderne. Boka Staten, den beskriver ingen virkelige stat, selv om Platon egentlig kom fra Aten, og vi ville syntes det var naturlig å ta utgangspunktet i Aten, og det var i Aten at dialogen finner sted. Så nevner han mer eller mindre ingenting der. Og jeg har prøvd å spore opp historiske bakgrunn til boka Staten i den forelesningen om Platon, men Platon snakker ikke om den staten særlig mye i boka. Så det er min tolkning. Men det han prøver å få til å beskrive er en idealstat, det vil si at han drømmer. Han tenker at hvis det var en stat som var rettferdig, hvordan ville den sett ut? Og det er prosjektet til Platon. Og poenget hans er at når vi først har funnet ut hvordan en stat ville sett ut, hvis den var rettferdig, så kunne vi også drømt om et menneske som er rettferdig. Og da kunne vi oppføre oss selv som rettferdige mennesker. Aristoteles derimot tar en helt annen tilnærming. Aristoteles sin bok som logisk nok heter Politikk. Den leser nesten i noen steder som en historietime. Den tar konkrete eksempler, konkrete mennesker. Den henviser til samtiden, til det som skjedde i Aristoteles sin tid. Og den sammenligner ulike stater. Så Aristoteles, som i så mange andre ting, han beskriver ting. Han begynner nedenifra, mens Platon begynner ovenifra.
Platon begynner med ideer, Aristoteles begynner med virkelighet. Ofte så ender de opp på samme sted. Aristoteles var tross alt eleven til Platon. Men de har en grunnleggende ulike ånder. Og derfor kommer ikke Aristoteles ut med ett system. Han kommer ut med tre forskjellige typer stat som han kan identifisere, og han vurderer hvor gode de kan være. De tre han snakker om er der én person hersker. Da kan det være enten fordi de ønsker seg makt. Men gode mennesker kan også ha en rettferdig monarki. Ellers er det noen få mennesker som styrer. Da kan det enten være en oligarki, der de rike beholder makten selv, eller en aristokrati, der de beste menneskene styrer. Det vil si gode mennesker med gode dyder og med god utdanning og kloke mennesker. Ellers så kan det være der alle styrer. Da kan det enten være en sånn mengde, en populisme, der folk styrer etter sine egne begjær, og sånn som en mengde, som nesten som en lynch-gjeng. Eller så kan det være der alle styrer som en god politeia, altså alle styrer etter en god samtale om en logisk fremgangsmåte. Og for at det skal skje, så synes han at vi trenger elementer av aristokrati. Vi trenger noen få kloke mennesker som vil ha en innflytelse i staten. Så, det er Platon og Aristoteles, og det er det som er utgangspunktet i renessansen. Vi går fort videre. Thomas More's Utopia er en bok som er skrevet i 1500-tallet, og Thomas More er en det vi kaller for en humanist. Og humanist, det er nesten et ord for en utdannet menneske i renessansen. Det er navnet til en bevegelse der folk brukte sine leseferdigheter og sine språk og sin nye tilgang til tekster til å bli klokere om antikken. Så Thomas More var en dannet menneske. Han var en forsker, han var en venn av Erasmus av Rotterdam, som hadde en stor innflytelse i den katolske kirken. Og han hadde lest Platon, for å si det sånn. Han hadde lest vanvittig mye. Han var også en aktiv mann. Han var rådgiver for Henrik den 8. Og vi hører en del av Thomas More sine tanker bak Henrik den 8.s politikk, men også blant Henrik den 8.s skrifter i England. Dette er Henrik den 8. i England, ikke i Tyskland. Det er en helt annen Henrik. Boka Utopia betyr på en måte stedsløs, eller topos betyr sted. Utopos blir da uten sted. Så det handler om et sted som ikke finnes. Det er en beretning, det er en fortelling, der man ser for seg at noen treffer en kaptein, skipskaptein, som har seilet til rundt omkring i verden og har oppdaget en øy. Og vi må huske at nå er det ikke så lenge siden Columbus oppdaget Amerika, så det er naturlig å møte skipskaptein som har oppdaget nye steder. Og denne øya heter Utopia, og akkurat sånn som når dere kommer tilbake fra ferien, så syntes denne skipskaptein at stedet han hadde vært var et vakkert sted. Det er full av kloke mennesker. Men det er ikke et sted som er virkelig, dette er diktet opp. Så dette er rammene som Thomas More bruker til å drømme om en idealstat, så dermed hører vi gjenklang av Platon allerede i hans bok. Vi kunne sagt mye om hva han synes ville vært en idealstaten. Det ligner ikke på en flekk på staten til Platon, eller den ligner ikke så mye på den. Det er ingen privat eiendom, men det er slaveri. I den forstand så ligner den faktisk på Platon. Men så er det ingen arbeidsledighet, men heller ingen store jobber for kvinner. Kvinner skal holde seg hjemme. Må kan tenke seg en velferdsstat med gratis sykehus og felles måltid for alle.
Så på mange måter så høres det ganske moderne ut, nesten som en sosialistisk drøm fra 1700- eller 1800-tallet. Men detaljene her sier nok mye mer om vår tid. Det var i Maos levetid at klostrene ble ødelagt. Og Maud drømmer kanskje om at deres velferdsfunksjon skulle overtas av den sekulære staten, den sekulære makten. Det var Henrik den 8. Som bare overtok alle klostrene, og som plutselig fikk en masse land i England. Og hvorfor ikke? Altså, man har mistet en enorm tjeneste på det lokale planet. Hvorfor skulle ikke Henrik den 8. bare gjeninnføre den funksjonen, den tjenesten? Det var en av de store sviktene til reformasjonen, at man ikke satte i gang en velferdsstat på denne perioden. Og man kunne gjort det, men man måtte vente ganske lenge før noe som helst som lignet på en velferdsstat i Europa. Vi kan også se for oss en føydalstatsbakgrunn til Utopia. Vi kunne godt tenke oss at, eller må kunne godt tenke seg at den føydale staten kunne ta sitt ansvar alvorligere, akkurat sånn som de beskytter, men forsvarer mennesker og menneskers land i retur for skatt, eller naturalia, altså mat og så videre. Så kunne de forsyne mennesker med en litt mer forutsigbar hverdag, med matforsyninger og felles måltid, kanskje. Det er en festival-type følelse bak Utopia-boka. Og rettighetene som bønder hadde krevd i de ulike bondeopprør som hadde skjedd i løpet av de siste 100-150 år. Vi kan godt si at Thomas Moe er på en måte på bøndenes side der. Formen er utrolig interessant. Her er det en drøm. Det er et drøm om et sted som ikke finnes. Han beskriver ikke noe sted, han beskriver i hvert fall ikke England i 1500-tallet. Han tenker seg en ny stat, men han har ikke sett den. Dette er utopie, dette er ikke noe sted. Og akkurat sånn som Platons bok, så er dette kanskje heller en invitasjon enn en teori om hva som finnes i verden. Det neste eksempelet er en mye voldsommere eksempel på renessansens politiske filosofi. Machiavelli. Og delvis fordi Machiavelli er en helt annen type. Han er ikke en rolig engelsk filosof. Han er en aktiv politiker fra Italia. Og kanskje en mislykket politiker. I og med at han har prøvd å være en politisk rådgiver en stund, men når han skriver boka Fyrsten, så er han i eksil, og han har forholdsvis nylig vært torturert, fordi han havna på feil sida av en eller annen konflikt. Men vi ser også at i stedet for den ganske sikre staten som Henrik den 8. hadde, så er Italia i litt mer usikker grunn. Italia har, det har vært mye maktskifter i Italia i løpet av det siste århundret. Det er to store grunner til det. Den ene er interne, og den andre er eksterne. Den interne grunnen er at det har vært en voksende tendens til republikker, eller kanskje minkende. I hvert fall i 1100-tallet så vi en del republikker som prøvde å grunnlegge seg i Italia. Og så ble det stadig mer interne politiske endringer som gjorde at ulike sterke mennesker, sånn som alltid i demokratier, så var det sterke politikere som hadde anledning til å styre mer og mer. Men resultatet er at når du først styrer en stat, så kan du ikke bare stole på at alle aksepterer deg som en hersker. Det kan være opprør, både fra opponenter som også ønsker å herske i byen, men også folket som ønsker seg friheten sin tilbake. Og Machiavelli sier selv i boka at det er ingenting som er vanskeligere enn å herske over en by som først har fått smaken på demokrati. Den eksterne grunnen er at krutt har blitt utviklet. Altså,
nok en gang så er det historie om en utvikling som kommer østenfra. Men særlig i 1400-tallet og under 100-årskrigen så ser vi at kanoner er mer og mer i bruk. Og det vil si at vi ikke lenger kan stole på de store slottene og de store festningsbyene. Og det er, den store ironien er at de store norske festningsbyene ble bygget akkurat i den perioden når de ikke lenger var aktuelle som politiske størrelser. 1453 for eksempel så falt Konstantinopel til det osmanske riket, nettopp fordi det osmanske riket brukte kanoner. Så ingen steder er trygge, og når England har en naturlig forsvar ved at det er en øy, og du må komme i båt for å erobre, så er Italia fullstendig omringet både av hav, men også altså, den kan bli angrepet gjennom på havet, men den kan også bli angrepet på land med kanoner. Og etter at kanoner ble utviklet, så har en av historiker, mener jeg, betegnet situasjonen slik at fyrstene bare vandret rundt Europa og blåste slottene i stykker. Og når middelalderens samfunnet var bygget rundt disse stormennene, disse små slott som hersket over et område, så er det en stor både sosial og politisk omveltning når disse slottene ikke lenger er sikre. Så det er på en måte bakgrunnen til Machiavellis bok, som handler i stor grad om hva gjør vi med maktskifter, eller hvordan får vi til maktskifter hvis vi ønsker å ta en by. Men han begynner med en aristoteles type innledning. Han sier, ok, det er de følgende typer stater, og det er den følgende grunner til maktskifte. Disse tingene forårsaker maktskifte. Du kan arve en stat, du kan ta en stat, og du kan bli gitt en stat. Det er den typen, og det høres veldig ut som Aristoteles, ikke sant? Det er en logisk ting om hva som finnes i verden. Leseren er kanskje behagelig med den innledningen. Og så begynner han å ta store forandringer. Han bruker ordet virtu, som er, han skriver på italiensk, så det er i slekt med det latinske ordet vir og virtu, som betyr dyd. Og dyd er, som vi husker, sentralt til Aristoteles sin politiske teori. Hvorfor, hva slags stater er rettferdige stater? Jo, det er de som har politikere som har dydene. Machiavelli har en lignende svar, men kanskje til et annet spørsmål. Hva slags mennesker overtar og beholder stater? Jo, det er de som har dydene. Vel og bra. Det høres rimelig ut, også etter Aristoteles. Men ordet dydene bruker han pakker det ut, og i stedet for å høre dydene sånn som måtehold og mot og rettferdighet og tålmodighet og sånn, så hører vi heller dydene som god bruk av strategi. Og nesten hensynsløshet blir nesten brukt som en dyd. Du må være klok, du må tenke strategisk, du må i hvert fall ikke tenke moralsk. Han henviser til de vanlige rollemodellene, Theseus fra de greske mytene, Moses fra Bibelen, Romulus som grunnla Roma. Men han beskriver ikke hvor vakre mennesker de var og hvor religiøse de var. Han beskriver hvordan de fikk makt over statene sine. Hva slags politikk brukte de overfor folket? Hvordan forholdt de til sine fiender og sine naboer? Og det er den typen spørsmål som kjennetegner hele boka, fyrsten. Hva slags militære krefter skal man bruke? Hva gjør man med tidligere herskere og deres familier? Hvor bør en fyrst bo? Så det er nesten tekniske spørsmål som gjennomsyrer hele boka her. Vi kan ta et godt eksempel. Paven. Hvilke ressurser har paven til å beholde og til å ta staten sin, til å oppføre seg politisk? Aristoteles uten tvil ville vært
fornøyd med pavesituasjonen. Her har vi et menneske som uten tvil er valgt på grunn av sine dyder, valgt fordi de er gode, valgt blant en gruppe som er utdannet og som er selv valgt som gode mennesker, og valgt av mennesker som er kjent for å være kloke, av kardinalene. Så det er nesten litt demokratisk. Det er i hvert fall valgt på grunn av gode mennesker. Hva sier Machiavelli? Jo, paven trenger du ikke å bekymre deg om. Paven er nesten alltid eldgammel når han blir valgt inn, så dermed får han aldri mer enn noe sånt som 10 år før han dør. Så det er alltid maktskifter i pavestater. Og dessuten så når han dør, så gir han ikke over staten sin til noen som han selv ønsker, så det er ikke noe arv her, det er ikke noe tradisjon, det er en enmannsgreie. Det er aldri dynastier, folket er aldri vant til at du styrer. I tillegg så er paven ikke dannet til ledelse. Når en prins er født, så er de er utdannet til å være politiker, men paver må være først og fremst utdannet til å være kirkemenn, til å være prest. Og etter hvert så kan det hende de har politiske ambisjoner, men først og fremst så er de utdannet til noe helt annet. Et elendig utgangspunkt. Da kan vi se hvor, selv om utgangspunktet ligner mellom Machiavelli og Aristoteles, så har de ulike spørsmål. De er interessert i ulike ting, og dermed kommer svaret helt ut. Middelalderen har dermed fullstendig forandret politisk tenkning, men mye av formene får de fra antikken. Nye debatter reiser seg ut fra en ny politisk situasjon. Mens imperiene fra antikken vil gjerne tjene skatt fra byer, så er det landet som fortsatt er mye viktigere for både Machiavelli og for andre renessansetenkere. Du får ikke bare skatt fra byer, men du får skatt samlet rundt stormennene etter det føydale systemet. Og dermed har middelalderen gitt oss en utrolig og viktig og avgjørende arv som forandrer den politiske situasjonen. Og den arven er territorium. Det er fysiske grenser mellom stater. Det er landet som er viktig. Hvordan styrer man et område? Ikke hvordan styrer man mennesker, og hvordan styrer man politiske størrelser. Hvordan styrer man et område? Og dermed er politisk filosofi i modernitet fullstendig annerledes fra politisk filosofi i antikken. Og det er ikke til å ignorere, selv om det er nye bystater som eksperimenterer med republikken og sentrale banker i Italia, så er det fortsatt det føydale Europa som er styrende. Men det er en verdi som ikke er enkelt å spore opp, og vi ser utgaver av dem både i middelalderens klosterbevegelser og i senantikkens filosofi. Både Machiavelli og Moe er modige med det de sier. Men det er en type mot som vi ikke nødvendigvis hører igjen så mye av hos Aristoteles. Må kunne bare beskrevet Henrik den 18. England som den beste staten. Han kunne smigre ham. Machiavelli kunne bare anbefalt alle om å være gode kristne mennesker, men han velger heller å si det som det er, og beskrive en situasjon slik den faktisk foregår. Og det er kanskje derfor han kan godt ses på som grunnleggeren av den politiske bevegelsen som heter realisme. Så er det slik realiteten er. De velger bort å smigre. De velger den modige veien, og Thomas Moore mister livet sitt på grunn av den holdningen. Selv om de har forskjellige metoder og tilnærminger, så er det en dyd de har, begge to tilfelles. De er brutalt ærlige.